Hei, og velkommen til en ny vlogg. I dag så er det jo fredag, ettersom denne videoen her kommer ut på fredag, men jeg filmer dette her på en onsdag. Og turistår så blir jo alltid filmet på en onsdag, så nå har jeg drivet og rigget litt opp her. Sånn jeg ser, nå har jo ikke TV-en kommet opp, men også står kamera der et eller annet sted. Så nå hører jeg litt sånn her lyd, men det er sånn er det med autofokus. Og så har vi Kim da, som er skikkelig sporty. Ja, jeg har spilt mye tennis. Han trener hver dag cirka fem timer cirka hver dag cirka. Ja, fra 1 til 10, hvordan anser du deg som en proff Pokémon? Nei, Pokémon sier jeg en tennisspiller fra 1 til 10. Jeg har spilt mye Pokémon det siste, ja. Hvilken Pokémon synes du jeg ligner på? Ja, det kan dere lure på. Hvilken Pokémon ligner... Guess the Pokémon! Goldeen. Goldeen. Blastoise. Blastoise. Nei, jeg lurer på hvilke Pokémon du kunne ligne på, ja. Det er litt spørsmål. Det er noe man lurer på. Det er Goldeen. Det er Goldeen. Magikarp. Jeg liker Magikarp, jeg da, så... Ja, det... Det er bra. Hva gjør du da, Kim nummer to? Nei, da har jeg prøvd å eksportere en ny video igjen, men det funket ikke. Dessverre, ass. Det funket ikke, filen er damaged. PC-problemer eller Elgato software-problemer, jeg vet ikke. Det er kjedelig. Jeg vet det. Ja, da har jeg begynt å ligne en Trulsetorsdag studio da. Vi har jo satt opp kamera nå, begge softboxen og monitoren eller skjermen vi bruker for å se bilder. Så har vi om PC-en til Truls, lydkortet hans, mikrofon. Så det her blir spennende. Og da skal man ta og filme litt Trulsetorsdag. Dette her blir veldig spennende. Jeg har koset meg for hver gang jeg er i opptak med Truls. Og for dere som ikke har sett full versjon av Trulsetorsdag, så er det bare å gå ned i beskrivelsen, for da får du link direkte til Truls. Kamera kjører. Hei, velkommen til en ny episode med meg. Mitt navn er Truls, hvis du ikke visste det, og dette her er Trulsetorsdag. Stedet hvor vi snakker om hva som har skjedd, hva som kommer til å skje, og Volley Ole har en liten ting å snakke om, og så selvfølgelig en liten spør Truls. Vi kan jo starte med hva som har skjedd forrige uka. Jeg har jo vlogget en god del allerede, og det ser dere på de vloggene som kommer ut her og der. Men en ting som kommer på hverdagsliv-vloggene, det er når vi var på Pokémon Go-event på Frognerparken oppe på lørdag. Det kommer da en god del Pokémon Go-videoer derfra, samtidig som at vi vlogget litt sånn hverdagsliv. Jeg prøvde å streame på tirsdag, men det gikk ikke så bra. Jeg har jo et nytt setup med en GTX 1080 og en Skylake 6700. Nye deler, fint og greit og sånn, men selv det klarer ikke å kjøre en 1440-skjerm. Så jeg ble nødt til å teste litt stuff, og jeg fikk det opp å gå og til å funke og sånn. Og tenker at jeg kanskje skal flytte til onsdag. Gi meg en kommentar i kommentarfeltet om hva du mener om streams på onsdager. Så hva har skjedd på kanalen siste tiden? Jeg spilte Battlefield 1, og jeg digget det! Kasper og Toby overrasket meg i hverdagsliv med noe jeg trodde skulle hoppe til aksjer da, men endte opp med å gjøre noe helt annet. Kasper og Toby overrasket meg med en liten payback for jobbskyggedagen. Ok da. Og vi skal kjøre! Og dette er vårt lille midtspalte, nemlig... Du vet det er bra med reklame når reklamen er laget av en selv. Jeg synes det er gøy. Nå skal vi gå for the question and answers at Spørtruls. 11 rosa elefanter med lilla striper på fristil... 11 rosa elefanter med lilla striper på fritistekte kameler og potetmos i sagfris, ja eller nei? Jeg sier ja, det høres godt ut. Du, hvordan fant du ut at du hadde føtter, Truls? Jeg så ned, og dæven der var de. Ja, hva skal man skrive? Du kan skrive hva som helst. Du kan skrive om hva som interesserer deg i hverdagen. Du kan si når i denne videoen her det var morsomt. Åh, det var kjempemorsomt på 3.57! Jeg burde ta meg mer tid til å skrive kommentarer. Vet du hva? Jeg skal svare på så mange kommentarer det går an å svare på denne videoen. Ha! Da var dagen over, og jeg har filmet jo Trulsetorsdag, som dere vet. Nå er det å gå til dyrlegen med min hundesoya. Men uansett, jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, like videoen eller hashtag tommel opp, så pleier jeg å si. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi det setter stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det!